kjære alle sammen, da er klokka blitt et par minutter over seks, og da er det på tide å starte. Hjertelig velkommen til Europeisk aften i regi Tankesmien Civita i samarbeid med KK. Mitt navn er Erik Løkke, og jeg skal være kveldens vert. I løpet av 90 minutter så skal vi innom Brexit, Europaparlamentsvalget og konsekvensene for Norge. Vi har et utmerket panel. Kjetil Wiesvang, som er kommentator i Dagens Næringsliv, tidligere vært stasjonert både i Brussel og London, så det er jo et godt utgangspunkt for å snakke om både Brexit og Europaparlamentsvalget. Etter at vi har hatt en samtale, så kommer Heidi Nordby Lunde, som er stortingsrepresentant for Høyre og leder Europabevegelsen, og ordførerkandidat for Rødt her i Stavanger, Mimir Kristjansson, til å debattere litt av, eller kanskje mye til og med, om konsekvensene for Norge når vi snakker om europeisk politikk. Helt til slutt så skal vi også åpne for spørsmål og kommentarer til innlederne. Internasjonal sjef i NHO, Tore Myhre, måtte dessverre avlyse på kort varsel. Det var noe viktig som skjedde i Dublin, forstår jeg, men kjenner jeg Mimir og Heidi rett, så blir det vel nok polemikk uansett. Jeg tror det skal gå veldig, veldig fint. Det praktiske, som sagt, tre deler. Først en samtale med Kjetil om Brexit og Europaparlamentet, så debatt om konsekvensene for Norge. Og så spørsmålet til slutt. Vi streamer det her direkte på internettet, så hjertelig velkommen til de som følger oss online. Dere må gjerne dele tankene dere på internett og sosiale medier. Det er jo visse politikere rundt omkring, både i EU og USA, som er glad i å gjøre det. Vi har hashtag KK eller Civita kveld, men husk å skru av lyden på mobilen, så vi ikke får noen sånn unødvendige avbrytelser underveis. Vi skal være ferdig senest 19.30, det skal jeg sørge for. Kan hende vi avslutter noen minutter før, litt avhengig av hvor mye stemning det er for spørsmål, kommentarer og gjerne protester. Det ser vi, men vi skal i hvert fall være ferdig senest 19.30. Så mye for det praktiske, så da tenker jeg at vi går rett på. Det er jo spennende tider, det forandrer seg jo nærmest dag for dag. Det er nesten time for time nå i disse tider om hva som skjer med Brexit. Men hvis vi starter helt fra begynnelsen, bare for å ta med oss den nære historien først. David Cameron annonserte at det skulle være en avstemning om Storbritannias forhold til EU. Hva var bakgrunnen for det? Hvorfor fant han på denne ikke så veldig fornuftige ideen, vil mange si i ettertid? Nære forhistorien startet for sånn cirka 30 år siden. Fordi at før den tid så hadde det britiske konservative partiet støttet EU, drev gjennom at de meldte seg inn, samtidig som Norge sa nei, altså i 73 gikk det inn, og hadde forsvart det. Mens Labour, opposisjonspartiet, hadde vært delt og delvis skeptisk. Så skjer det i 1988 at Jacques Delors, som er leder for Europakommisjonen, skal lansere sitt store prosjekt, det som skal forandre EF til EU og innføre det indre markedet og mye sånt nå. Kommer han til årsmøte i TUC, brittisk LO, høsten 88. Jeg var der og satt, forstod ingenting av hva som egentlig skjedde. Og det er en varm tale hvor han sier at ok, vi skal ha et indre marked, men vi skal også ha et sosialt Europa, hvor man skal garantere rettigheter for arbeidere og en del sånt nå. Så han blir jo løftet opp av denne forsamlingen som da har levd i 9 år under Margaret Thatcher og hennes ikke direkte fagforeningsvennlig politikk. Så går det 10 dager etter det, og så slår da Thatcher tilbake ved å holde en av sine store taler i Brygge i Belgia, hvor hun, ja, litt forenklet sier at hun har ikke avskaffet sosialismen i Storbritannia for å få den gjeninnført fra Brussel. Og fra det øyeblikket så oppstår en splittelse, en krangel innad i det konservative partiet. Og de har kranglet mer eller mindre sammenhengende i 30 år. Og det var for å prøve å løse opp i det at David Cameron sier at ok, stop banging around about Europe og skråsikker på å vinne, eller egentlig skråsikker på alt. Det ble noe folkeavstemningen. Hvis det skulle bli, så var han skråsikker på å vinne. Dermed kom det i gang. Så det er hans skyld. Ja, men hvor overraskende vil du si resultatet var? Hvor overrasket var du når du våkna dagen etterpå i sommeren 2016? Jeg satt den kvelden på LSE, London School of Economics, og hørte på
15 professorer på rad som diskuterte hvor stort ja-flertallet kom til, ja til EU-flertallet kom til å bli. Det var ikke én som forestilte seg dette her i det hele tatt. Så ja, det var akkurat like overrasket som alle de andre. Og hva var det som var årsaken til at det gikk? Det er jo lett i ettertid å si da. Det finnes jo ganske mange forklaringer på Trump og nå også til hvert Brexit. Hva er din analyse av hvorfor gikk det som det gikk? Nei, ja, dette er jo gravd i ganske mye etter hvert av valgforskere og den slags. Du kan si at på den ene siden, altså denne splittelsen i det konservative partiet er egentlig veldig gammel. Man har hatt en nasjonalfløy og en mer sånn markedsorientert næringslivsliberal forlang. Slik at de tradisjonene har eksistert der. Forklaringene på at det flertallet tippet, stort sett tosidig. Det ene var at da Europa eller EU åpnet for innvandring og åpnet arbeidsmarkedet, så hadde man noen prognoser på mange som ville komme til England eller Storbritannia. Det kom veldig mange flere fra Øst-Europa, og som man da følte at tok jobbene. Det andre var nedskjæringsprogrammet som hadde sånn fra finanskrisen, gjeldskrisen etter 2008, som var tøff, og som delvis hadde rammet de samme industriområdene, altså der de som først hadde fått Thatchers av industrialisering i hodet, og deretter nye innstramninger som gjorde mye tilfredse. Det var et utkant klasseopprør mot makta i London, og som veldig mange andre folkeavstemninger så svarte folk på egentlig på et annet spørsmål enn de ble stilt. Nettopp. Det har jo vært litt mindre fremme enn av naturlige grunner den store debatten i USA om russisk innblanding og så videre, men denne Cambridge Analytica-skandalen har jo etter hvert også gått fram at ja, noen påstår at den var veldig viktig for nei-sidens flertall i Storbritannia. Var ditt inntrykk av hvilken rolle de spilte? De var, altså, det er rimelig klarlagt at de var med, men var med og prøvde å påvirke hvor mye det hadde snudd, er veldig uklart. Altså, vi kan si at et argument mot at det har spilt så veldig stor rolle er jo at stemmegivningen og dette var veldig delt. Det var delt etter klasse, det var delt etter utdannelse, det var delt etter hvor folk bodde, og det var delt etter alder. Så de som stemte nei var kanskje ikke de mest aktive på de sosiale mediene hvor disse her var ute. Nettopp. Det er et argument mot at det egentlig spilte noe så stort. Du var for så vidt litt inne på det, at man ofte stemmer på noe annet enn det man blir spurt om, men man kan jo spørre enda mer grunnleggende. Er det egentlig klart hva britene stemte over i denne avstemningen? Det er jo ting etterpå som tyder at det ikke er like klart. Nei, altså det er den andre elementet i det, at da David Cameron la dette ut til folkeavstemning. Altså for det første trodde han ikke det kom til å bli noe avstemning, fordi han satt på det tidspunktet i en koalisjonsregjering med det liberale partiet, og de ville blokkert en slik avstemning. Så kom det et valg, og så fikk han et rent flertall, så var han nødt til å gjennomføre, som han igjen var skråsikker på å vinne, fordi han hadde allerede vunnet et par folkeavstemninger før om skotsk uavhengighet og reform av det britiske valgsystemet. Så den andre kardinalsynden var at de fikk jo ikke utredet hva som var det praktiske alternativet eller konsekvensen av det. Tvert imot så ble tjenestemennene i systemet pålagt å ikke gjøre det. Slik at man gikk jo til et valg hvor man visste hva man stemte mot, men overhovedet ikke hva man stemte for. Men det fantes knapt ideer om det. Er ikke det ekstremt uansvarlig? Jo. Og hvor mye har dette preget britenes tilnærming til forhandlingene i tiden etterpå, at de kom nærmest sagt skjevt ut? Nei, altså da gikk jo han av dagen etter, og var det en oppgjør, en sånn veldig klar, og selve valgsystemet i partiet er at partigruppen i parlamentet velger ut to kandidater, og så har de uravstemning der, og det endte opp med da Theresa May, som er en slags kompromisskandidat. Hun tolket det valgresultatet til å si at ok, en av de vesentlige tingene eller, som folk har stemt mot, eller det de har stemt for, er at vi skal ta kontroll over grensene, vi skal ikke ha fri innvandring.
For å unngå fri innvandring, for å holde seg til EU-system, så må du da ut av det indre markedet. Og for det andre ønsket, sånn særlig fra denne høyrefløyen i det konservative partiet som har drevet igjennom, jo da å omdanne Storbritannia til en world trading nation. Og skal det være det, så måtte de ut av tollunionen. Og så vil hun da i tillegg ha en god del spesialordninger med EU, som de i utgangspunktet sa nei til. Men premisset var da at de skulle ut av tollunionen, ut av det indre markedet. Og i den avtalen hun fikk frem, så er stort sett alt dette skjøvet foran. De har en skilsmisse av, de har noen tanker om det, en uforpliktende politisk erklæring. Og så har de selve en mange hundre siders avtale om detaljene med utmeldelse. Men altså, hun tolket resultatet til og en relativt da klart brudd med EU. Men det hun ikke gjorde var å sjekke om hun hadde backup for dette i parlamentet. Hvilket hun ikke hadde. Og så er du ute i den messe du er i nå. Men hun måtte vel på en eller annen måte tolke noe utifra det, i og med at, som du sa, Cameron og forrige regjeringen ikke hadde utredet noe som helst alternativ. De begynte omtrent på scratch. De begynte på scratch, men altså, det var jo ikke noe urimelig tolkning å si at, det vi hadde debatten vist, det hadde de mest engasjerte motstanderne. De harde brexiterne i Storbritannia ligger på en ganske klar høyrefløy. Og delvis har dette vært et redskap for dem. Altså, de vil egentlig bli frigjort fra alle disse miljøreguleringene, arbeidsreguleringene og alt sånt nå. Og lage et mer, altså, egentlig avskaffe velferdsstaten på den måten der. Og lage et mer sånn markedsliberalistisk frihandelsparadis. Singapore on Thames, selv om det er dårlig. Hong Kong on Thames, kanskje. De vil gjerne det, og da måtte du ut av tollunionen, mens da det var vesentlig for en stor del av de som stemte for å forlate Storbritannia og stanse innvandringen, og da var dette egentlig ganske logiske konklusjoner. Altså. Det var ikke noe, hun har trukket ganske tolket det på en relativt rimelig måte. Sett fra Brussel, hva har vært strategien der fra kommisjonen og de som forhandler på vegne av medlemslandet? Nei, altså, det var jo da nei-siden i Storbritannias store feiltolkning. De har ikke forstått noe særlig av hvordan EU-systemet fungerer. Boris Johnson, en av de ledende EU-motstanderne, sa at vi vil få en spesialtilpasset fortreffelig avtale rimelig kjapt, fordi at i det øyeblikket det foreligger et nei-resultat, så vil tysk bilindustri løpe til Angela Merkel, som er den mektigste politikeren i EU, og si at dere må skaffe oss en fordelaktig avtale med Storbritannia, fordi vi selger alle bilene sine der. David Davis, som da var statsråd, sa at å få en fordelaktig avtale med EU ville være den enkleste ting i verden. Slik gikk det ikke. EU nektet, som britene ville, å forhandle alt dette på en gang. De ville først ha denne skilsmisseavtalen og så komme tilbake til det i den neste toårsperioden. Og i motsetning til hva det britene trodde, så ble ikke de ulike interessene, de ulike landene i EU spilt ut mot hverandre. Det har vært mye større samhold som har forbauset til og med en god del av EU-systemet. De 27 gjenværende landene har vist veldig stor grad av enighet i den diskusjonen, eller i disse forhandlingene. Og overlatet til denne Michel Barnier, som da har stått for det. Det er to spørsmål. Først så var det jo en sånn frykt om at Brexit kunne få en sånn dominoeffekt med både Nederland, ja, det var snakk om Frankrike også, jeg vet ikke hvor realistisk disse ideene egentlig var, men det var en slags sånn tro på at dette kunne skape en dominoeffekt. Og det var vel snarere det motsatte som skjedde. Vi tar det spørsmålet og tar det andre spørsmålet etterpå. Ja, det var en frykt for det, hvilket også bidro til samholdet, altså at man ikke skulle tillate britene noe cherry picking, altså at de skulle kunne velge ut godbitene
av EU-samarbeidet, med å reservere seg mot forpliktelsene. Fordi at følelsen var at hvis det skjedde, så ville køen bli veldig fort lang av de andre, av de andre som stod for det. Når det er vel helt riktig, det ville det vel hvis det hadde skjedd. Det er svært sannsynlig. Det andre som da skjedde, var jo at du fikk ikke denne støtten for da EU-skeptiske bevegelser i Europa. Tvert imot, det siste eurobarometret, som er en sånn halvårlig meningsmåling som går over hele EU, viser at oppslutningen om unionen har ikke vært så stor som nå på 17 år, eller hva det er for noe. Hvilket selvfølgelig også har noe å gjøre med at økonomien er blitt bedre. Altså, men det har i hvert fall ikke hatt den effekten. Det kan man ikke snarere si tvert imot, at når velger Europa ser hva som skjer i Storbritannia, så er det vel et prakteksempel på at dette skal ikke vi gi oss ut på. Det er i hvert fall ingen god, eller hva skal jeg si, det er i hvert fall vist at hvilke verden er spesielt enkelt, og at det er ikke spesielt enkelt å forlate EU når det først er inne i systemet. Noen vil jo også hevde at det er litt udemokratisk, at det som skjer nå illustrerer at hvis du først er med i EU, så er det ingen vei ut igjen, selv om de etter hvert har lagt en formell ordning for hvordan folk kan melde seg ut av. Hva tenker du om det? At EU aldri har vært spesielt demokratisk. Altså, det aldri har vært ideen med EU er å være demokratisk. Han som klekket ut ideen, en fransk diplomat, egentlig cognac-handler, Jean Monnet, han mente at å lage en sånn stort prosjekt hvor man skal samarbeide politisk vil ikke gå i etterkrigstidens Europa. Derimot så kunne man lage veldig mange tekniske, små, byråkratiske samarbeidsordninger som bandt næringsliv, som bandt folk, som viste at samarbeid funket i praksis. Og selv om han ikke sa det, så lå det under i mye av det han gjorde, at han ville holde politikerne lengst mulig unna dette her. For at folk skulle erfare at samarbeid lønte seg, og så kunne jeg godt ta de store ordene i festformuleringer, men ikke i det daglige arbeidet. Og sånn ble det. Og det var for så vidt en suksess. Men å si at EU er blitt udemokratisk og byråkratisk etter hvert, er en gal tolkning. Det var sånn fra begynnelsen, og det har alltid vært sånn, og det er en del av deres suksess. Men det er klart at når du da binder deg inn i et sånt system med hundretusener av små avtaler som gjør alt som har med næringslivet gjør, altså telefonkontaktene og standardene og veterinærer og sånt nå, pluss at EU da har tatt inn i seg veldig mange sånne organisasjoner, standardiseringer som tidligere var egne organisasjoner. Veldig mange av dem, forresten, hovedkvarteret i Brussel har ligget der siden 1800-tallet. Så i et så enormt komplisert system, så er det vrient å bryte ut. Mm. Og som jeg nevnte innledningsvis, det er jo nærmest time for time, så er det ting som forandrer seg i disse forhandlingene. Hvor er vi akkurat nå? Du skrev jo en kommentar i går om at kanskje man nå har funnet løsningen på hele problemet. Det er i så fall en stor milepæl. Du har i hvert fall fått en helt ny vending, fordi det regjeringen til Theresa May har sagt til nå er at de har framforhandlet en avtale. Det er den som ligger på bordet. Alternativet er at man bryter ut, med den fristen som er utsatt med et par uker, altså neste fredag, uten noen avtale deltatt, med relativt, ifølge veldig mange analyser, ganske dramatiske konsekvenser. Men den avtalen hun har kommet med er stengt ned tre ganger i parlamentet, med riktig nok med fallende flertall hver gang, men dog. Så har parlamentet holdt et par runder med prøveavstemninger, hvor alternativer til dette, altså enten å forlate dem uten avtale, eller en avtale hvor du forblir i tollunion, eller altså, sånt noe. Problemet er at heller ikke noen av disse har fått flertall. Det Theresa May sa i går, etter at de da hadde en andre runde med disse prøveavstemningene på mandag, var at hun nå vil søke og prøve å finne et samarbeid med opposisjonsleder Jeremy Corbyn fra Labour, om å få til, altså det hun sier er at denne skilsmisseavtalen de har med EU skal ligge der, men at tillegget
Altså det som nå en sånn relativt lukket en erklæring om at de skal stå utenfor tollunionen, utenfor det indre markedet, at det åpent, og Labour ønsker blant annet å fortsette å være medlem av tollunionen. Så i dag Jean-Claude Juncker, altså lederen i Europakommisjonen, svarte at noe ytterligere forlengelse av disse fristene får de ikke lov til, så dette må de... Det sier de vel hele veien, helt til de forlenger det? Ja, jo, men han, det han sier... Det er grunn til å tro på det denne gangen. Ja, nei. Altså, slike frister i EU har bestandig vist seg å være relative. Hvis alternativet at du raser ut for stupet, så gjør du det. Men det klart, hvis... Men de har også svart at hvis da britene kommer tilbake i løpet av noen dager med et ønske om for eksempel å få bli i tollunion med EU, så har de forberedt seg på det. De skulle bare ta et lite døgn og få det på plass. Og det vil gjøre det enklere for EU, og det vil muligens skaffe et flertall i parlamentet. Problemet er at på det regjeringsmøtet de hadde i London i går, så var et flertall av statsråden, Theresa May, var alldeles rasende over dette forslaget. Og da ble det kommet en minister av gang, og partiet risikerer å sprekke. Altså. Så dette som begynte med et prosjekt for å samle det konservative partiet, det er nå, kan ende med at partiet sprekker i to. Nettopp. Og hvis jeg ikke husker feil, så en ting som de har vedtatt i parlamentet er at de ikke skal ut av EU uten å ha en avtale. I hvert fall et flertall av parlamentsmedlemmene som mener det. Jo, men det er en sånn, det er nærmest en resolusjon, det er et ønske. Det er en god del å gjøre med selve systemet i det britiske parlamentet som er annerledes enn hos oss. Hvor regjeringen har mye større makt for å sette dagsorden. Slik at disse her prøveavstemningene er nettopp det. Altså de sier at et stort flertall ønsker ikke å forlate EU uten en avtale. Men hvis de ikke fatter et annet positivt vedtak, hvilket de ikke har gjort nå, så vil de likevel neste fredag ramle ut av EU. Men er ikke det, hva skal man si, dårlig forhandlingstaktikk overfor EU å gjøre det så tydelig klart? Det gjør jo EU enda bedre kort på hånden, gjør det ikke det? Jo, men det har de hatt hele tiden. Altså det var også klar undervurdering av altså de som gikk inn for å forlate EU hadde ikke tenkt gjennom saken ordentlig. Regjeringen hadde ikke forberedt seg, men heller ikke det de trodde har vist seg å stemme. Altså, det gikk ikke slik. Altså, hvis man ser dette i sånn historisk perspektiv, så er det jo, altså, så kan man jo si mye om det, men jeg tenker et perspektiv er jo at det britiske utenriksdepartementet og byråkratene og civil servant har jo vært kjent for å ha vært ekstremt dyktige, og britisk utenrikspolitikk har vært veldig kjent for å forholde seg til realpolitikken og hvordan verden er, ikke hvordan de skulle ønske at det var. Ja. Dette er jo ikke snudd fullstendig på hodet, antageligvis har vel Foreign Service hatt veldig lite med dette å gjøre. Ja, altså de blir anklaget av EU-motstanderne for å hele tiden forsøke å sabotere prosessen. På den andre siden, altså, det noen sånne lange linjer her også. Britenes holdning til Europa har vært sånn av og på. Hva skal vi si, fra år 60, hvor hun bodde, hun dronningen gjorde opprør mot Cæsar, til den første ordentlige brexiteeren var vel Henrik den 8., som da bryter med Europa på grunn av ufrivillig barnløshet. Altså at han får ikke noe sønn, og så vil han kvitte seg med Catherine of Aragon, og så bryter han med pavekirken og den europeiske felleskulturen. Ikke av religiøse årsaker, men med private. Og, så det er sånn av og på. Så det er egentlig ikke noe nytt. Det er veldig bra NRK-serien, den Wolfhall, som handler om Henrik den 8. Ja. Den anbefales. Hvis du skal holde på å si, spå litt, hva tror du skjer? Det er jo mange som er, spesielt i ditt yrke, som prøver å foreta noen... Ja. Vi tar feil hele tiden. jeg har trodd egentlig fra dette begynte at det vil ende med at Theresa Mays avtale nok på et eller annet mystisk vis blir vedtatt.
fordi at da skyver man egentlig, fordi det egentlig handler om å skyve de grunnleggende problemene foran seg et par år. Og det to kick the can down the road liksom det man har gjort her. Hva som så kommer ut av det, enten nå eller senere, det vanskelig å komme seg unna en mykere form for brexit enn det hun har tenkt seg. Hvis hun skal få, altså, fordi at å gjøre noe annet vil få såpass store økonomiske konsekvenser for Storbritannia. Hvis det går ut uten av en avtale, så er det virkelig ille. Men selv om det går ut, og her er det en veldig høy stabel av økonomiske beregninger, så kan du innvende at økonomer tar rett som det er feil, hvilket de gjør. Men her er liksom alle de tyngste økonomiske fagmiljøene i verden. Og det er liksom sånn, ok, meteorologer tar stadig vekk feil de også. Men hvis både Meteorologisk institutt og Storm og resten av Europa sier at det blir orkan i Nordsjøen i helgen, så drar du ikke den helgen på rotur, altså. Slik at jeg tror nok at det er en del av det som kan virke inn her også, at i den grad de forlater det, så vil det bli til slutt med en ordning som knytter dem ganske tett til Europa. Det var rett før avstemningen, så jeg hørte på en professor som sa at britene vil til hver tid befinne seg rett ved utgangsdøren eller rett ved inngangsdøren til Europa. Så det er det mest sannsynlige. Men om det så er noe vitsig, altså å være litt, altså Norge for et så stort land, det kommer i hvert fall til å bli veldig trangt i korridorene der hvor de norske lobbyistene er nå. For det kommer til å være 10 ganger så mange britter som roper om oppmerksomheten. Mm. Altså hvis de da er på utsiden av dette. Siste spørsmål før vi går videre til Europaparlamentsvalget som vi ikke har vært inne på, det er kravet eller ønsket om en ny folkeavstemning, som vel egentlig Tony Blair begynte å snakke om kun et par dager etter den forrige avstemningen, som stadig flere, særlig gamle og New Labour-folkene, har ønsket. Hvor realistisk er det? Jeg tror ikke det. Altså, selv om ønsket om en ny folkeavstemning var det forslaget av disse prøveavstemningene som fikk mest stemmer, det som fikk mest uten å få flertall, var å forbli i tollunionen. Det andre var en ny folkeavstemning. Godt under det var da Theresa Mays forslag. Nei, grunnen ikke. Fordi altså, det vil bli oppfattet som om politikerne overkjører folket. Altså at de stjeler en beslutning fra det. Og du har liksom ikke den omkamptradisjonen i brittisk politikk. Altså man vedtar ting, og så det er mer sånn norsk disiplin. Du vet her nå, og så går det 2 uker, så kommer Senterpartiet og sier at nei! Og så er du på den igjen. Men du har ikke det der. Altså. Jeg tror det blir oppfattet av store deler av folk også som litt bra. Så jeg tror det kommer til å gå ut. Det er vel kun i Irland som du kan ta en ny folkeavstemning hvis de stemmer feil første gang. Ja, jo. Altså, det er klart at EU har presset Danmark og Irland og sånt nå til om igjen, det er sånn. Jeg tror ikke britene lar seg, altså, britene er for store. Ja, de er for store, og det ligger liksom ikke det politiske DNA-et at de gjør det. Så andre land som stemmer feil første gang får en ny sjanse, så kan de stemme rett, men ikke britene? Jo, altså EU vil nok gjerne det, eller det deler EU-systemet, men jeg tror ikke britene vil, altså. Nei. Nei, det gjenstår å se, holdt på å si time for time nå, fremover, helt til neste frist blir forsøvet. Men en frist som antageligvis ligger helt fast, det er Europaparlamentsvalget i slutten av mai, hvis det ikke er noe veldig spesielt skjer. La meg starte med å bare spørre helt sånn grunnleggende, hvor viktig er det valget? Det er viktig fordi at Europaparlamentet, etter da disse reformene som Jacques Delors gjennomførte, er medbeslutter i det som EU vedtar. Altså det er rådet som består av representanter for regjeringen og parlamentet som parallelt skal vedta begge deler. Dermed er det viktig til en viss grad. Altså det er stadig
kommisjonen og rådet som vel er de mektigste institusjonene, men det er blitt... Du kan ikke overse det fullstendig? Nei, altså... I 40 år så var det mest et superråd, men nå er det ikke det lenger, altså. Og hvor meningsfullt er det å snakke om partigrupper på tvers av landene? Altså, hva har konservative i Nord-Europa til felles med konservative i Sør-Europa og vice versa, etc.? Er det meningsfullt? Ja, det er jo et stykke fra Viktor Orbán, som da er med i den konservative gruppen, til de mer liberale, de liberale nordiske. Men nei, altså, som brede sammenslutninger så representerer de jo hovedtendenser. Og det er klart du har da de sosialdemokraterne, og du har SND, Social Democrats, og du har det konservative, EPP, European People Party, du har ALDE-gruppen, som det er det liberale, du har det grønne, og du har det, og så har du da høyrepopulistene, som er, eller høyre nasjonalister, høyrepopulister, som er delt på tre grupper som bruker mye energi på å krangle med hverandre. Ja, det er sikkert mange som skal være glad for akkurat det. Og hvem er det som... Hva er konstellasjonen i Europaparlamentet nå? Nei, altså, det er da den største gruppen, konservativ eller sentrum-høyre-gruppen, EPP, som er størst, med sosialdemokraterne på andre plass. Slik det ligger han foran valget nå i mai, så kommer det noe ganske vesentlig til å skje. Hvis meningsmålingene er... Det er vred for de har forskjellige valgsystemer i ulike land. Men hvis de prognosene ligger an, så kanskje noe av det... Eller, så er det to tendenser, eller tre. Det ene er at høyrepopulistene går klart frem og kanskje kan få en fjerdedel av representantene der i ulike varianter. Og som sagt, altså, de representerer ikke noe felles front, men de er der. Går sosialdemokraterne klart tilbake, og så går også sentrum høyre tilbake, og så går de liberale noe frem. Et vesentlig resultat av dette her er at sosialdemokraterne og sentrum høyre mister det flertallet de har hatt til nå, hvilket har gjort at de har blant annet seg mellom gjort som bakromsavtaler om å fordele verv og sånt, og sånn blir det ikke lenger. Sannsynligvis kommer da liberalerne i en vippeposisjon som kan gi dem mye innflytelse. Og hva, når vi snakker om valget, hva er det valgdeltakelsen blir ligget på? Det er først kritikk for at den er veldig, veldig lav. Ja, den er ikke, altså den er jo skyhøy over deltakelse i amerikanske kongressvalg og sånt, så det er jo relativt. Men den har sunket, altså de hadde første direktevalg i 79 eller annet, så har den sunket for hver eneste gang. Dette til tross for at parlamentet har fått stadig... Ja, ja. Altså, jo mer makt de har fått, jo mindre interessert er folk blitt i å stemme dem. Men det er klart, altså, ved det siste valget så besluttet de seg for å innføre noe som heter spitsenkandidatsystemet, hvilket vil si at toppvervet i byråkratiske eller kommisjonen, det utøvende organet, som tidligere har blitt pekt ut ved sånn bakromsstil mellom landene, det skulle nå være den partigruppen som fikk størst oppslutning skulle få sin kandidat som da dette toppvervet i EU. Det ble det. Jean-Claude Juncker var EPPs og det konservatives fremste kandidat. Han fikk jobben. Men man godtok, landet har aldri godtatt det, og franskmennene liker det ikke. Altså, mange av landene ønsker mer en sånn forhandlinger mellom landene om hvordan man skal gjøre dette her. Og det er mulig at det kan skje nå. Nå er kandidaten for EPP, sentrum høyre, er en type som heter Manfred Weber, som er da konservativ gruppens partileder i parlamentet, som er en sånn tysk tråkmåns, eller ikke spesielt karismatisk. Så er det sosialdemokraten som er fra Nederland, hvor sosialdemokratisk parti er redusert til sånn par prosent oppslutning. Og så har du da, hvis da landet tar kontrollen tilbake,
Så de som seiler opp som, som ganske sterke kandidater Michel Barnier, altså han som har ledet forhandlingene med britene om, om EU, som er en høy stjerne, som er konservativ. Men så har du da også Dark Horse, som er Margrethe Vestager, som er fra den liberale gruppen, er kommissær i EU, som har ledet kampen mot Google og Facebook og sånt nå, som kommer fra radikale venstre i Danmark, og er innen Brussel-boblen, handlingskraftig, et godt ansikt utad, og vite at her kan faktisk EU gjøre noe, noe for deg, pluss at hun er kvinne, som, som da, ja, så, ja. Hvis jeg husker riktig, når det er dette med spitsenkandidat, og hvordan Europaparlamentet prøvde å ta en større rolle med å gjøre en slags sånn der, en, sånn parlamentarisk system, at de største gruppen skulle få det, men det fremdeles rådet som bestemmer, så de kunne vel oversette parlamentets ønsker, hvis de nei, ville. Nei, det er altså sånn sambestemmelse. Begge to må gå til seg. Altså, det er det som gjør det. Altså, så begge to må gå kjent det. Men rådet har ikke godkjent at det skal være parlamentet som peker ut. Slik så de prøver å etablere en slags sedvane her, som ja, de ikke helt har... De prøver en sedvane, og det gikk sist, fordi at der var det egentlig, men det var egentlig ikke noen andre gode kandidater for det. Men det er klart, hvis du skal gjennomføre det, holde det systemet i praksis, og til enhver tid EPP blir det største partiet, så vil EU til enhver tid bli ledet av en eller annen sånn dimmig sentrum-høyre person fra en kristelig demokrat, og det er kanskje ikke det helt ideelle. Mm. En ting om Macron, så vel ble ansett som en, ja, en liberal president, men han er ikke, og hans parti, Marsh, er ikke en del av aldergruppen av liberale. Hvorfor ikke? Nei. Fordi han ikke vil. Altså, ja, men hvorfor vil han ikke? Fordi at han ikke fordi han har lyst til å heve seg over det vanlige, altså, sånn som eller heve seg over det vanlige politiske høyre-venstre spektret og si at han er noe annet og noe nytt og noe annet. For så vidt med rette, fordi at hvis du ser på det politiske bildet i Frankrike per i dag, så har du jo En Marche, og så har du en nasjonal samling, altså høyrepopulistene, og at du har og det som har vært grunnleggende en sånn høyre-venstre-akse tross alt i Europaparlamentet kan at du vil få delvis forandres til en sånn sentrum mot ytterkant-akse. Altså delvis høyrepopulist, men også en del sånn på venstresiden. Og at du, som du til dels har i Frankrike nå, hvor det jo er En Marche og Le Pens gruppe, mens da i hvert fall på meningsmålingene at både det tradisjonelle borgerlige partiet og det tradisjonelle sosialistpartiet er redusert ned til sånn 4-5% grupperinger. Mm. Og altså, så det du da var et topartisystem i Europaparlamentet, nå kan mer bli et sånn firefeltstabell av Gudmund Hernes, altså med Vår Herre må vite hvilke resultater jeg kommer ut. For å ta en bro over til neste sekvens om konsekvenser for Norge, hvor mye betyr Europaparlamentsvalget for Norge? Jeg tror det var Sten Inge Jørgensen, en av Norges mest kjente EU-tilhengere, som mente at Europaparlamentspolitiker fikk mer å si over utviklingen i Stavanger enn lokalpolitiker i Stavanger. Ja, altså, i Sverige så er noe hvor de argumenterer med at dette er Sveriges viktigste valg, fordi at 60% av lovgivning, trent ikke mye lokalt, er EU-initiert, slik at ja, det betyr mye. Altså, det er jo ikke de alene, det er de sammen med rådet, men det betyr noe, ja, definitivt. Vi hører mer fra deg i spørsmålet, Kjetil. Tusen takk for nå. Ja, da kan vi jo gå rett videre til konsekvenser for Norge, og jeg håper det var fristende å starte med deg, Mimi, siden det var en viss støtte her for å si at ganske mange ukjente parlamentsmedlemmer i Brussel kommer til å ha mer å si for hva som skjer i Stavanger enn lokalvalget. Er du enig i den påstanden?
Jeg er enig i at EU har mer å si for Stavanger enn Stavanger bystyre. Det er jeg enig i. Men som jo Kjetil sa selv, så er jo ikke demokrati i EU all verden. Så at det skal være det viktigste valget i EU-parlamentsvalget, det har jeg veldig liten tro på. Men ja, jeg tror valget i Tyskland er viktigere valg i EU enn EU-parlamentsvalget. Hvor viktig mener du valget i Europaparlamentsvalget, Heidi? Selvfølgelig er det viktig, fordi at det gir en retning til EU, og det jeg er mest bekymret for er at det har blitt nå de siste årene tatt en del initiativer som følger nettopp den sosiale pilaren som dere var innom tidligere, som ble påbegynt av Jacques Delors, og som dessverre ikke har vært godt nok utviklet, synes jeg, fra EUs side, som går nettopp på, blant annet på arbeidstakersrettigheter, som er superviktig hvis EU skal få implementert sin strategi, hvor man jobber da, når vi ser nå at du har regulert bevegelse av mennesker over landegrensen, og hva det gjør med arbeidsliv for eksempel. Så jeg er bekymret for at de prosessene der stopper opp med et nytt flertall. Men vi hørte jo også Hvitevang her peke på disse høyre konservative, høyre ekstremistiske gruppene, som jeg synes er litt interessante når de er da i tre ulike grupper som bruker mer tid på å krangle med hverandre. Fordi jeg husker også ved forrige parlamentsvalg så var det en veldig bekymring om at nasjonalister eller ekstremister skulle klare å få noen betydning. Det fine med nasjonalister er at det er nettopp det de er. De er ikke så opptatt av alle andre, og de vil ikke samarbeide med hverandre, for de liker hverandre ikke. Så det er jo det som er fordelen med at de, om de eventuelt skulle styrke seg, at de får ikke så veldig mye makt ut av den strukturen som EU er i. Men det du sier er egentlig litt sånn interessant når du tok dette med at man trodde at britene var så flinke på dette her med utenrikspolitikk. Det vi også glemmer i Norge, og EØS-avtalen er jo så lagt til utenriksdepartementet, er jo at EU først og fremst er innenrikspolitikk. Det påvirker oss mer nasjonalt og internt, og i kommuner hver eneste dag så gjør man jo ting etter EU-standarder. Vi har bekjempet korrupsjon, vi har fått opp vannkvaliteten i Norge, blant annet på EU-standarder, og at det har mye større betydning der, og det var jo det britene ikke hadde skjønt. Da de også sa nei, nemlig det at alt det arbeidet som gjøres i EU, som de på over nesten 40 år nesten ikke har drevet med, som for eksempel å forhandle fram frihandelsavtaler. Mye mer med tanke på innrømmelse du kommer selv, med betydningen av Europaparlamentet for blant annet Stavanger, synes du det er dumt vi ikke er med å påvirke litt? Altså, nå mener jeg at Europaparlamentet er viktig. Jeg mener EU er viktig. Jeg mener ikke Europaparlamentet er så viktig. Men det er klart at for meg som politiker i Stavanger, så må jeg forholde meg til 5-6 ganger i uka at det dukker opp en eller annen sosial dumpingssak i kommunen, takket være fri flyt av arbeidskraft i Europa. Og det må jo, vi jobber jo med på bondpinne, og jeg er sikker på at høyre politikere er enige at det er fryktelig dumt, og vi akker oss alle sammen, men det er jo nesten umulig å få bukt med. Fagbevegelsen forteller alt det samme, de klarer ikke å få kontroll på det, uansett hvor hardt de jobber. Så det er et eksempel da, på at noe som vedtas i EU, østutvidelsen, friflytten av arbeidskraft, og Norge melder seg inn, da har du plutselig, vil jeg mene da, og mange fagbevegelser vil være enige, rasert deler av norsk arbeidsliv totalt, for eksempel malerfaget, murerfaget og så videre. Sånn at den type vedtak som skjer i EU, det har selvfølgelig enorm påvirkning på Norge. Og det er jo, men dette er jo en symbiose, sant? For det norske medlemskapet i EØS, jeg er jo halvt, så heldig å være halvt islandsk. Og det rare med Island, eller det rare med Island, det rare med Norge egentlig, er at Norge har et veldig EU-positivt høyreparti. Mens på Island så er jo det på en måte landsbærende partiet er jo egentlig mot EU-medlemskap, selvstendighetspartiet, det er søsterpartiet til Heidi og Høyre. Og det betyr at på Island så har du jo i alle fall en regjering som hele veien prøver å trenere alle ting de blir pålagt av EU hele tiden. Selvfølgelig gjør de det, fordi de er mot å få ting trøkket ned i trynet. Mens i Norge så har du to partier som styrer, Arbeiderpartiet og Høyre, som ønsker å være med i EU, og som er fryktelig bittre og leie seg for at folk ikke var med på det, hverken i 72 eller 94. Og derfor så er det ikke bare sånn at de tar imot ting fra EU, de innfører av og til ting fra EU før EU innfører det, for eksempel jernbaneprivatisering. Så der er Norge liksom i forkant, man er ikke engang ferdig. Kan jo være at de er for det da? Ja, det vil jeg tro noen i Høyre, absolutt, men jeg tror også at du har eksempler på. Så er det samme den utredningen som vi startet med Hjelmeng-utvalget, som er en, ja, om kommunale tjenester skal konkurrere med private og så videre. Lang historie, men der er Norge i forkant hele tiden. Da. Og det gjør at i den grad det finnes et handlingsrom i EØS-avtalen, som jeg tror er ganske stort, så er det umulig for Norge å få has på, fordi at vi har en politisk
klasse eller elite eller kaste eller kall det hva du vil, alle disse stygge ordene, som rett og slett bare ikke er interessert i å bruke det handlingsrommet om de så snubler opp i det. Ja, Heidi. Ja, hvor skal man begynne? Jeg er jo egentlig litt uenig med Kjetil Wiedsvang da han begynte på EUs historie og sjakk til år, hvor dette egentlig begynte. Fordi det vi glemmer er at fram til 1986 så var EU, eller da EF i Norge, noe helt annet enn det det var i dag. Men med The European Single Market Act i 1986 så begynte EU sakte å endre seg, fordi at man så at de handelsbarrierene som man trodde man bekjempet og at man ønsket å ha et fritt indre marked, ikke fungerte. Da begynte EU å endre seg til å vedta lover og reguleringer for å harmonisere standarder internt. Det er jo ikke helt vellykka. Altså når jeg drar til Storbritannia, så må du fortsatt ha med deg en adapter. Men i hele resten av EU som da har akseptert de lover og reguleringene, så sier man at jo, men du vet at du kan dra over landegrensene, selge varer over landegrensene, få de samme rettighetene over landegrensene, fordi alle landene har blitt enige om at det er noen minimumstandarder, og er ofte maksimumstandarder som vi skal strebe oss etter. Og det er det jeg kaller friksjonsfri tilgang til dette markedet. Så når man da snakker om at med østutvidelsen så har vi fått fri migrasjon av arbeidskraft inn i Norge, så er det langt på vei riktig. I 2008 så gjorde det at vi hadde 260 000 EØS-borgere her, som bidro til å hjelpe den norske økonomien, i stedet for at de gikk arbeidsledige hjemme og ikke kunne fø på sin familie. Det synes jeg er en fin ting. Men på den annen side så får jo det noen konsekvenser for norsk arbeidsliv, som man ikke klarte å identifisere, til tross for, som Mimir antageligvis kommer til å påpeke, at fagbevegelsen veldig raskt var på ballen og sa fra at ting var i ferd med å skje. Og da, hvis dere husker, så var det ikke Erna Solberg som var statsminister den gangen, så det er ikke noen sånn høyre regjering som da satt og trenerte fordi at man ikke liker arbeidstakers rettigheter. Det var Arbeiderpartiet som styrte. Og jeg tror at man var, og høyresiden spesielt, veldig naive i sitt møte med den mer regulerte flyten, for det er fortsatt en regulert flyt av arbeidskraft, som vi ser nå både, og det her handler jo også om nasjonalt ansvar. Jeg mener EØS-avtalen og EU gir muligheter og gir handlingsrom, men på en annen side, en del av de negative konsekvensene er et nasjonalt ansvar. Der så vi at politikerne svikta i Storbritannia, og mye av det de klaget på, og det britene stemte mot da de stemte for Brexit, var et nasjonalt ansvar som britiske politikere ikke hadde tatt. Og her i Norge så har det også tatt tid før man har fått svar som svarer ut for eksempel arbeidslivsproblematikk, fordi at det er et nasjonalt ansvar, det er ikke EU-ansvar. Men nå kommer EU med da forslag på det, og det er det jeg er redd for med parlamentsvalget. Men der begynner diskusjonen om overnasjonalitet igjen. Fordi der jeg mener at vi burde hatt mer overnasjonalitet, nettopp for å få bukt med de problemene som dette skaper, så vil jo da vi ha en opposisjon i Stortinget, blant annet, som ikke vil ha den overnasjonaliteten jeg mener vi trenger for å løse problemet. Mimi. Ja, og jeg synes jo det er jo interessant å forklare hva er det som er grunnen til at noen folk sier det, for en gang skyld får lov til å si det som rødt politiker da vi snakker på vegne av 75% av Norge, finner på å være mot den unionen da, uansett hvor mange gode råd man måtte få fra landets eksperter og økonomer da, som vi så nevnte om å bli med. Men jeg mener at Audun Lysbøyen fra SV, han sier at EU er en abonnementsordning på høyrepolitikk, og delvis er det riktig. Noen ganger er det feil, men for meg er ikke det poenget. For meg er poenget den demokratiske makten vi gir fra oss når vi går inn i EØS, og enda mer, tror jeg, hvis man hadde gått inn i EU, og da særlig hvis man hadde fått euroen som vi jo hadde hvis man hadde gått inn i EU. Ja, det har jo Høyre vært forrige periode også. Og da er spørsmålet på en måte, hva er problemet? Er problemet at det finnes avtaler mellom land? Er problemet at det finnes detaljerte handelsavtaler? Er problemet at alle i Europa har samme adapter? Nei, det er ikke problemet. Problemet er at du melder deg inn i en avtale, og så flyttes beslutningsmyndighetene i realiteten ut av ditt land med at du inngår i den avtalen, og da begynner det å skje beslutninger, det kommer ting andre. Så kan du si, vi kan legge ned et veto, og så videre, og så videre. Men som alle EU-tilhengere vil si med en gang, ikke legge ned veto, for da går alt i dass. Sånn at på en måte, det liksom, og derfor har norske politikere heller aldri gjort det, sånn at realiteten er at du får en stri strøm med ting som kommer som ikke norske politikere er med å vedta, og jeg mener også at det gjelder for EU-medlemmer, altså, fordi at du kan gjerne si at du har et slags... Ja, du, Wiedsvang sa det egentlig mye bedre enn meg, at det er ikke meint for demokrati, da, den institusjonen her. Den er meint for å kunne på en måte styre på tvers av de nasjonale demokratiene i Europa.
Og da, det er denne dynamiske avtalen, og ta den Østervis veldig godt eksempel. Norge sa jo nei til EU i 94, ble med i EØS. Jeg tror ikke det var noe folk i Norge ville ha funnet på selv. Jeg tror det resultat er helt klart av politikere som ville inn i EU, men som var redde for at det ikke kom til å gå. Det er stor støtte til EØS. Det er nesten ingen stor støtte til EØS som det er motstand mot EU. Det er helt riktig, men nå, nå er det spørsmålet, vil du melde deg ut av EØS? Ja eller nei, og det er helt riktig. Ja. Men spørsmålet er, tror du i 1994, hvis det var en folkeavstemning om å bli med i EØS, at du ville hatt et flertall for? Det er jo en, selvfølgelig helt kontrafaktisk diskusjon, men det er ingen tvil om at grunnen til at vi ble med i EØS var at de som ville ha oss inn i EU, Gro Harlem Brundtland og kompani, ville ha en plan B, og det var å bli med i EØS. Men uansett, når de ble med i EØS på Norges vegne, eller Norge ble med i EØS, 94, så kunne jo ingen forutse det EØS er i dag. Det var ingen som trodde på noe østutvidelse, det var ingen som skjønte noe av ASER, det var ingen som kunne tenke seg at EU skulle ha en mening om tog i Norge, sørtog eller hva det skal hette. Det var ingen som trodde det. Men den avtalen er dynamisk, og det er forskjellen på en sånn type avtale du inngår, og på en måte å ha forhandlinger mellom land om liksom felles standarder og ja, i og for seg åpne grenser også, om det er det du ønsker. Det er hvor beslutningsmyndighetene havner. Og det er helt riktig. Altså, det er mitt poeng også. Når noen sier at ja, men vi kan bare erstatte EØS-avtalen med en handelsavtale, så sier jeg at nei, men det er jo ikke riktig, for EØS er så mye mer enn en handelsavtale. Det er den integrasjonen inn i EUs indre marked som gir norske bedrifter, og som da også støtter opp under norske arbeidsplasser over hele landet, en friksjonsfri adgang til det markedet. Det er ikke fisk som er utenfor EØS-avtalen. Altså, EU kommer til å handle norsk fisk, det er ikke noe tvil om, og det har tolltariffer den dag i dag, nettopp fordi det er utenfor avtalen. Men det er fordi at Norge forholder seg til Veterinærinstituttet, som gjør at ikke 170 vogntog med fisk blir stoppet på grensen til EU hver eneste dag for kontroll. Og det gjelder alle andre varer og tjenester også. Nettopp fordi at vi har valgt å si at ja, nei, vi ønsker å være en del av denne avtalen. Vi ønsker å være en del av dette indre markedet, fordi vi mener det er i norsk interesse, og så, at det bidrar til norske arbeidsplasser, at det hever norske standarder. For eksempel, ved en inkurie så fant jeg en avis fra 1994 på loftet til moren min. Jeg aner ikke hvorfor jeg har spart på den, men det har jeg. Seks måneder etter at EØS-avtalen trådte i kraft, så måtte norske kommuner begynne å grave opp vannrør. Og jeg i min naivitet har jo blitt fortalt at du må aldri drikke vann av springende utlandet, for da blir du syk. Her viste det seg faktisk at det var Norge som ikke nådde opp til EUs krav til vannkvalitet, og norske kommuner måtte begynne å grave. Og det ser vi at de av de lover og reguleringene som fakses over, som mange sier, om det er en abonnementsordning på høyrepolitikk, så har det i hvert fall hevet både standarder for forbrukerrettigheter. I Storbritannia så er feministbevegelsen i opprør fordi at de er redde for en utmeldelse av EU kommer til å føre til dårligere rettigheter for kvinner på arbeidsmarkedet, fordi EU er med på å heve dem. Og Østutvidelsen førte jo blant annet til at venstresiden fikk et problem når de hele tiden omtalte EU som en rikmannsklubb, fordi at da var det ikke det lenger, og fordi at EU har store sosiale prosjekter og driver nå også med fordeling, sånn at de betaler masse infrastrukturprosjekter i de landene som ikke har hatt råd til det selv, for å løfte dem opp økonomisk. Mm. For å ta en ting som dere begge var inne på, og du, Mimia, når du nevner dette med problemet med EU, er at du flytter makt. Men må man ikke, hvis man skal løse problemer og utfordringer som er overnasjonale, godta at andre velgere i andre land, andre politikere, får noe å si over utviklingen i Norge, hvis vi også skal ha noe å si over utviklingen i andre land? Er ikke dette en sånn naturlig konsekvens av at økonomien er blitt global? Og hvis altså, dette burde jo folk på venstresiden skjønne egentlig bedre, at du må ha politikere som kan regulere mer hvis økonomien er blitt global. Du har sikkert hørt argumentet før. Ja, takk for det nøytrale spørsmålet, men men altså, det er jo litt Freudian slipper også, da, fordi at altså, jeg er ikke så negativ til at velgere i andre land får mer makt. Det er bare det at jeg mener ikke det er så mye velgere som har makt i EU i noen land. Sånn at det er min skepsis til det, og ja, jeg må vise til ekspertene. Hvis du kjører et fullt federalt system da, hvor de får full makt? Jo, men jeg tror det som måten EU er konstruert på, måten det er lagt på, man kan gjerne lage, sier et tenkt, fantastisk verdensdemokrati, a la Trotsky da, som du er for. Men jeg tror jo da altså ikke på at det er sånn at EU er noen god
refleksjon av ønskene til befolkningen i Europa. Det tror ikke jeg stemmer, og du må gjerne si at ja, de er valgt i parlamentene, og de går videre, og de peker ut sine. Altså, du har et EU-parlament, og så har du et råd bestående av folk som er pekt ut av nasjonale parlamenter, og så videre. Men avstand, mangel på felles debatt, mangel på politisk kultur, det er ingen reell, og jeg synes egentlig at de siste årene er et veldig godt bevis på det. For det er åpenbart for alle som vil se at det er et ganske stort folkelig opprør på gang i EU. Det er misnøye med finanskrisen og håndteringen av den i mange land. Det har hatt, i mine øyne, veldig lite på grensen til null påvirkning på EUs politikk. Det min, sånn som jeg oppfatter det, er det sånn at når noen gjør et sånt velgeropprør mot EU, hvis de ikke da blir bedt om å stemme på ny, da, sånn som det er i Småland, så er realiteten at man bare kjører enda hardere videre på det man holdt på med. Og det viser en struktur som i mine øyne er lite egnet til å ta imot signaler utenfra. Og så vil jeg bare si en ting som jeg synes er viktig å legge til, og det er det at jeg skal jo bare innrømme det, at å se på Storbritannia prøve å melde seg ut av EU, det er ikke sånn at man tenker, åh, nå skulle jeg ønske at de var i de sko, dette ser ut som en sinnssykt harmonisk og grei prosess. Men jeg synes jo det er noe altså, hva er det dette er? Er dette liksom en, er du blitt med i Hells Angels her, og du får ikke lov til å melde deg ut? Altså, det er jo litt suspekt. Det er jo, lettere å komme seg ut av den korsikanske mafian enn det å komme seg ut av den klubben der, uansett hvor mange demokratiske vedtak man måtte ha. Og det om noe er jo et godt argument både for å ikke bli med EU, men egentlig å prøve å holde seg unna så mye de holder på med, fordi at det sekunder du er inne der, så er jo åpenbart alt helvete bruttløs når du vil ut. Det kunne jo være fristende å spørre deg om den korsikanske mafian og hva du kan om den, men jeg skal la det være. Vær så god, Heidi. Jo, altså... Jo, men det er mye, du kan godt le av det, men samtidig, det, Storbritannia er jo ikke, de vil jo ikke melde seg ut. Det er noen der som, det er noen få politikere som sier at de vil ha en hard Brexit og gå helt ut. Og jeg, på gode og dårlige dager, så kjenner jeg at jeg fader meg but dem ut, for nå er jeg drittlei. Fordi det de egentlig ønsker, og det, hvis dere følger kranglene i parlamentet, er at de skal melde seg ut, ikke være en del av noen ting, ikke akseptere noen ting. Det er litt sånn en spiller som melder seg ut av Manchester United, men skal beholde drakta, skal spille på samme banen, men skal spille etter helt andre regler som de andre. Og det er klart at EU sier nei til det. Så dette her handler jo ikke om at det er EU som er vanskeligere, det handler jo om at det er britene som ikke vet hva de driver med. Og det har jo EU sagt hele tiden. Michel Barnier var jo helt sjokkert. Han sier jo det at det, altså, vi sitter jo klare til å forhandle. Dette her gjør vi hver eneste dag. EU er et av verdens største forhandlingsmaskiner. De jobber jo med parlamentarikere fra hele Europa som prøver å finne kompromisser. Det er en kompromissmaskin. De satt seg ned sammen med britene og spurte hva vil dere ha? Og de satt, vet ikke. De vil ha alle privilegiene. De vil sitte representert i alle byråene. De vil sitte og påvirke alle de politiske prosessene. De vil ha tilgang på kompetanse og arbeidskraft, men de vil ikke ha migrasjonen. De vil ha muligheten for å være med i alle de europeiske programmene, men vil ikke betale for dem. De vil ha alle privilegiene, men de vil ikke ha noen av de tingene som de tror at markedet gir dem. Og forutsetningen for å få alt dette er jo nettopp at du følger de standardiseringene, harmoniseringen og reguleringene som EU da tross alt står for. Fordi ellers så blir jo, og det er jo britene, de er jo bølla i klasserommet som sier at vi vil ikke forholde oss til lover og reguleringer, fordi at vi ønsker at våre store selskaper og vi som stor nasjon skal kunne bølle dere inn og gjøre som vi vil. Og det aksepterer ikke EU, for de skal også ivareta små nasjoners interesser og små regioners interesser. Og det er det EU sier nei til, og det er jeg faktisk ganske stolt av. Ja, for å få et nytt nøytralt spørsmål fra meg. Tenker du at det hadde vært best hvis EU aldri hadde eksistert for Europa og Norge, hvis det bare hadde brutt sammen? Eller aldri blitt opprettet? Ja, jeg hadde ønsket meg et annet, nasjonens Europa, mellomstatlig samarbeid. Du må jo ha samarbeid på tvers av land i Europa, herregud, selvfølgelig. Men det er jo 100 måter å gjøre det på. Og dette er jo ikke akkurat den eneste, men det er en veldig, egentlig ganske enorm måte å gjøre det på, altså ganske sånn tydelig integrert struktur som er annerledes enn den man ser andre steder i verden. Det er ikke noen tilsvarende eksempler, egentlig. Men apropos det, på den analogien med bøllene i klassen, så på en måte, jeg har jo sett hvordan tyske sentralbanken passer på landet i utkanten av Europa. Og det er jo ikke akkurat at de på en måte hjelper de på beina, for å si det sånn. Sånn at det er... EU er også bøllen i sin egen klasse mot de som måtte finne på å opponere mot
den politikken. Jeg bare skulle fortelle en litt morsom historie, fordi du spurte Kjetil sa, hvor han var når det var brexit. Jeg har jo litt morsom historie om det, fordi at jeg var i EM i Frankrike, og det var to dager før brexit. Nummer to, nemlig Island, slo England ut av EM. Og jeg husker vi våkna, vi var i guttegjeng på tur, ikke sant? Så våkna vi på hotellrommet, og så sa han ene, vi var tre stykker, han ene sa, nå, faen, det ble brexit, liksom. Det var ingen som hadde trodd. Og da var jo, jeg bare hørte han ene kameraden med sånn, helvete, nå må vi drikke i dag også. Og det første var jo at vi gikk og kjøpte oss noe champagne og noen britiske tabloider og sitte og kose oss med The Sun og Daily Mail, for å se på den måten. Men det er jo to ting som egentlig denne historien handler om. Det ene er jo at ingen hadde jo noen aning om at det skulle bli brexit, sånn at jeg synes også det er litt viktig å plassere ansvaret for det der det hører hjemme, nemlig blant folk som ville stoppe EU-debatten i Storbritannia. Det var ikke sånn at EU-motstanderen i Storbritannia tvang fram en folkeavstemning. Det var jo sånn at de all for arrogante og selvsikre EU-tilhengerne i Storbritannia sa, nå må bare folk stemme over denne greia, så får vi ut, så slipper vi noe med diskusjon om det. Så viste det seg jo at folk ikke stemte sånn som de ville, som egentlig er forbausende ofte når EU arrangerer folkeavstemning. At det ikke er grunnloven de skal gjennom på første forsøk, at ikke Norge blir med. Til og med når Maastricht-avtalen var i Frankrike, da vant de jo, men det var jo helt marginalt. Sånne ting skjer jo ofte i EU. Og da vil jo jeg si, hvis du er en rasjonell, en normal, grei politisk aktør, et land har lyst til å melde seg ut av EU, det befolkningen sier det, ja, det skal vi være med og prøve å fasilitere og ordne opp i. Og selvfølgelig har ikke en hver britisk sykepleier eller rørlegger alle planene klare for hva man skal si i møte med Michel Barnier, men det er jo helt åpenbart hva flertallet i det landet har villa i den folkeavstemningen som EU-tilhengerne har arrangert. Sånn at på en måte, hvis du ikke vil ha folkeavstemning, så bør du ikke lage en da, hvis du ikke er på en måte kan leve med at folk kan stemme på to ting. Jeg tror det er ganske mange som er av den oppfatningen i Storbritannia nå, ja. Men dette her, altså jeg er helt enig, det var ikke noe folkekrav om en folkeavstemning, men det var jo ikke EU-tilhengerne som sa bare ta dette her. Det er jo en fullstendig feilslutning av David Cameron, kanskje tidenes dårligste statsminister i Storbritannia, som da skal reparere i sitt eget parti, konservative parti, og prøve å rydde unna konsekvenser og politisk motstand internt i sitt eget parti, og gjør da tidenes mest uansvarlige politiske beslutning, som man da legger ut til folkeavstemning. Og her har britene i over 30 år, så var britter og på begge sider av den politiske fronten, har skyldt på EU for alt det de ikke har maktet og giddet å gjøre selv. For eksempel ansvaret for det nasjonale helsesystemet. Det er et nasjonalt ansvar. Det er også en av grunnen til at Norge har det helsevesenet vi har. EU har ikke noe med det å gjøre. EØS har ingenting med det å gjøre. Ei heller i Storbritannia, Frankrike, Nederland eller Danmark. Allikevel så klarer de å legge skylda på at de har et elendig helsevesen på EU. Det samme med arbeidslivsspørsmål. Det er et nasjonalt ansvar. Man kan vedta og man kan innføre krav til arbeidslivsstandarder uten at EU er involvert. Det er faktisk et nasjonalt ansvar. Britene gjorde det ikke. I Norge så har vi faktisk gjort det. Vi har et sosialt sikkerhetsnett i Norge som ingen andre land kan matche med. Kanskje med unntak av Sverige og Danmark. På tross av EØS-avtalen, eller på grunn av at det faktisk er et nasjonalt ansvar også innenfor EU. Så alt det som har gått gærent nasjonalt peker de på EU, og det gjør de jo i land etter land etter land. Italia gjør det, i Tyskland gjør det, i Hellas så gjør de det i hvert fall. Det er jo ikke noen nasjonale politikere som tar nasjonalt ansvar, peker på EU, og så lurer man på hvorfor det vokser opp ekstremistiske bevegelser eller nasjonalistiske bevegelser som vil ut av den organisasjonen som alle peker på at har skyld i sine egne nasjonale problemer, som egentlig er et nasjonalt ansvar. Så jeg er ganske stolt av det norske systemet, hvor norske politikere, uavhengig av farge, har tatt ansvar for å bygge opp de systemene som vi har i dag. Og jeg er innmari lei meg dersom ikke EU klarer å følge etter, fordi jeg mener Norge burde vært et fullverdig medlem av EU, og prøvde å dra EU etter våre arbeidslivsstandarder, fordi Norge og Norden faktisk er et modellland for dit EU vil. Men vi velger å stå utenfor, peke på dem og si, ha, dere får det ikke til, og dette vil vi ikke ha, i stedet for å stå innenfor og dra dem sammen med oss. Men poeng for du får, og mye mer, Heidi.
når, altså kan man ikke se problemet vel så mye i Storbritannia? At du kan jo skylde på Cameron og de som arrangerte folkeavstemningen så mye man vil, for det var ikke noe stort folkekrav, men når man ikke greier å få flertall, forteller ikke det noe om EU da? Altså du kan skylde på mediene som er kritiske, du kan skylde på nasjonale politikere, men man bør jo også være litt selvrefleksiv her, enten det er både i Storbritannia og EU, når du ikke greier å få et flertall i Storbritannia til stemme for å bli i EU, til syvende og sist så er det jo det som er problemet. Ja, absolutt. Og jeg har tenkt, altså, jeg har vært opp og ned på om jeg liker Theresa May eller ikke, men litt problemer akkurat i dag, kjenner jeg. Fordi jeg tror at når hun tok, det er ikke akkurat drømmejobben da, å ta over etter David Cameron, som har overlatt landet i en politisk krise, og overlatt sitt eget parti i politisk krise. Men jeg tror at hun har gått inn i den posisjonen med ett mål, og ett mål alene. Jeg skal gjøre det absolutt beste for også, i mitt lands interesse for å få denne avtalen i boks. Så er da utfordringen, hun var jo tilhenger, hun var remainer, men hun hadde vært innenriksminister og var en antimigrasjonsminister også. Hun ønsket også sterkere grensekontroll. Hun har forsøkt å fremforhandle en avtale som er egentlig bemerkelsesverdig, ganske lik EØS-avtalen. Men det er jo ikke den avtalen det britiske parlamentet krangler om. De har jo ikke skjønt at dette her er jo da den midlertidige exit-avtalen. De har enda ikke fremforhandlet den avtalen som kommer til å bli den endelige avtalen mellom EU og Storbritannia i fremtiden. Og det er jo utfordringen også, at de krangler om opsjoner de ikke, egentlig ikke har. Og ser ikke ut til å vite egentlig hvor de ønsker å gå. Det var ikke sykepleiere og rørleggere som møtte opp i debatten mot Michel Barnier. Det var jo britiske politikere og byråkrater som burde vite bedre og burde ha en plan. Og da er jo planen, skal det være en hard Brexit hvor landet bare får en shutdown, og hvor alle handelslinjer stoppes og grensekontrollene går opp. Jeg tror ikke det blir tilfellet. Jeg tror EU er mye mer fleksibelt enn det de får kredd for. Men de har noen utfordringer som de ikke klarer å løse så lenge britene ikke vil akseptere at de må forholde seg til de lovene og reguleringene som EU faktisk har, for å få den samme friksjonsfri tilgangen til det markedet som de har vendt seg til i over 40 år. Vi skal straks gå videre til spørsmål og kommentarer, og gjerne protester, og da kan også Kjetil vise hva han kommer opp, men jeg vil gi deg, Mimir og Heidi, 90 sekunder til å svare på et ganske stort spørsmål, nemlig hva som bør være Norges europapolitikk fremover da. Mimir? Ja, nei, Norge bør bidra så godt de kan til å hindre liksom føderalisering av EU, sammen med de kreftene i Europa som vil det, blant annet Storbritannia nå. Og utover det så bør Norge komme seg ut av EØS-avtalen og ha minst mulig med den type struktur å gjøre, og på en måte prøve å styrke de som ønsker nemlig et sånt nasjonenes Europa. Da. Men hva sier du da til argumentet om at dette vil gå kraftig ut over norsk eksport og næringsliv? Altså vel, hvis du vil ha det på 90 sekunder, da vil du ha kortere, det tror ikke noe på. Svar på det. Altså, jeg tror Norge er i full stand til å eksportere til EU og til andre land for øvrig, og det er masse andre land som gjør det. Og det blir sikkert strid og problemer og alt mulig, men jeg baserer meg jo på sånne som Heide, som mener at EU er greie folk, så jeg regner med at de ikke er udytt å knuse alle som tilfeldigvis er uenige med de, hvert spørsmål. Før du får Heidi, så vil jeg bare si at nå åpner vi opp, nå følger jeg med, så vi rekker noen spørsmål, men ikke for mange, for vi skal være ferdige til halv åtte. Vær så god, Heidi. Ja, altså jeg ønsker jo at Norge skal være en konstruktiv partner og fortsatt være et av de modellene som EU er opp til, både på arbeidslivsspørsmål, på likestilling, på energispørsmål og så videre. Så skulle denne sesjonen egentlig handle om altså, hva skjer etter Brexit med Norge. Bare gjøre det relativt klart, i hvert fall at det at Storbritannia går ut endrer ikke vårt forhold til EU som sådan. Det endrer vårt forhold til Storbritannia, som fortsatt er en av våre viktigste allierte og viktigste handelspartnere. Der har vi allerede intensjonsavtaler på plass, som er skrevet med blyant, men vi får ikke lov å signere dem med kulepenn før de faktisk har gått ut av EU for å få de kontraktene i havn. Så vi har faktisk da har en plan B nettopp for å sikre den handelen. Men det er ekstremt naivt å tro at Norge som et land med 5 millioner med innbyggere skal få en bedre avtale som passer på de samme arbeidsplassene i dag, stående utenfor et marked på 500 millioner, som når vi er fullintegrert, som vi er i dag gjennom EØS-avtalen. Og husk på at vi har fulgt EU de siste 25 årene. Så vi er fullintegrert, vi sitter bare ikke innenfor og bidrar til å forbedre de prosessene som vi heller da står utenfor og kritiserer. Og jeg vil jo da selvfølgelig at Norges Europapolitikk skal være å ta det skrittet inn, men jeg skjønner, jeg har ikke tenkt fra Europabevegelsens side i hvert fall å sette i gang en ny EU- eller folkeavstemningdebatt i dag. Det tror jeg nok er noen år fram i tid. Må vente til det er flertall.
venter til det er flertall. Stemmer om det igjen og igjen og igjen og igjen, helt til det blir ja. Det er det som er poenget. Og da er det mulig å komme seg ut. Da er det mulig å komme seg ut, ja. Da får du aldri stemme over det igjen. Ja, det gjorde jo britene. Det, bare, det gjenstår jo å se hva det faktisk ender opp med, da. Jeg har notert deg som sitter der. Jeg har ikke sett noen andre. Jeg har sett deg og deg som sitter der. Du, først er det en mikrofon. Si gjerne fornavnet dere, sånn at vi vet hvem vi skal svare ut etterpå. Mitt navn er Ove. Det var kjempeinteressant å høre på dere. Det var lærerikt å få to forskjellige partner her, jeg må si det. Men det er en ting jeg savner, og vi snakker nå mye om imperier. Vi ser det kinesiske imperiet, vi har USAs imperie, og vi har Europa. Det, det mest fantastiske som har skjedd, er at vi ikke har hatt krig i Europa, bortsett fra da i Jugoslavia. Så jeg må si, vi må jo tenke på det, å ha et forent Europa for å unngå at vi ødelegger hverandre. Og det er ikke lenge siden krigen var slutt. Jeg er ikke født i krig, jeg husker det nesten alt, men jeg mener, det er viktig. Det er viktigere enn nesten alt det vi har snakket om. Så, men det kan ha vært fantastisk flott. Jeg likte det. Takk. Dette er vel et av hovedargumentene til Europabevegelsen, Edi? Vi kan godt ta flere spørsmål samtidig, men ja, jeg er jo enig med deg at vi er i en historisk unntakstilstand, og så kan det jo være en heldig korrelasjon, altså at dette skjer samtidig, men har ingenting med hverandre å gjøre. Eller det kan være en konsekvens av at man faktisk da har sett på samhandling som en smartere måte å handle, og jobbe med hverandre på, enn at man skal krige om ressurser og heller komme frem til hverandre. Så det du sier, vi har Putin og Russland i øst, vi har Trump og handelskrig i vest, og vi har et stadig mer dominerende Kina. Og i midten av dette her så skal vi begynne å brekke opp det som faktisk har holdt Europa sammen. Det er jeg helt uenig i. Jeg mener at Norge burde gå inn og være med på og lime sammen det Europa, at vi står sterkt og sterkere sammen i den verden vi er i. Hvor overbevisende fredsargumentet for deg, Mimir? Nei, det er ikke det helt tatt, holdt på å si. Beklager det, men... Nei, det er jo for det første så tror ikke jeg tror ikke den tesen om at det er EU som har skapt fred i Europa, den tror ikke jeg stemmer. Det tror jeg det er... veldig mange årsaker til at det ikke har vært krig i Europa mellom, eller egentlig mellom Frankrike og Tyskland da, som det betyr siden 1945, og det er neppe EU alene eller den EU-konstruksjonen den eneste mulige måten å oppnå det på. Og så nevner jo du imperier, og du også for så vidt Trump og Russland og Kina, men jeg vil jo bare si at det er jo den retningen på en måte EU beveger seg da. Det er jo stadig ved å bygge opp eget forsvar, egen hær, mer og mer føderalisme. Altså, det er jo ikke ingen tvil om at de har en forsvarssatsing i EU. Så det er jo på en måte bli en sånn superstat, som Forente Nasjoner i Europa, som skal liksom tilsvare. Og de har jo ikke hatt krig innad i USA på 150 år. Men det har jo vært voldsomt fredelig for verden. Kjetil, vis meg noen tanker om EU som fredsprosjekt. Ja, jeg lurer på om Espen Barth Eide... var ganske presis når han sa at når Østeuropa, gamle kommunistsystemet, brøt sammen og de ble tatt inn i EU, så ville det nok stort sett ganske fredelig for seg. Men at det ble helt fredelig, at jo ikke ett av de landene fikk en væpnet konflikt, sier han at trodde han ut fra sin erfaring med å være dypt engasjert i det der, nok har en del med EU å gjøre. Jeg skal ikke overdrive det. Men at man har unngått en liten krig eller to i Europa de siste 15-20 årene, tror jeg nok. Da har jeg notert deg som sitter helt bak oss, og så noterte jeg også du som sitter der, og du som sitter der. Vær så god. Ja, jeg heter Leif, og når dere snakket om avstemning 94, så savner jeg litt med det dere forklarte om at det ble ja og nei og sånt. Men det dere ikke nevnte var... litt sånn som i Brexit, at vi svarte ikke om vi ville være med i EU. Men det var mer sånn at det var to veldig viktige ting. Det var jordbruket og fiskeindustrien som blir veldig tungt påvirket. Og dere vil selv om, liksom, du som er høyrepolitiker vil jo inn i EU for det om. Men samtidig ville det påvirke to veldig viktige industrier i Norge. Og hvordan føler du at det vil, liksom, hvordan tror du at Norge kan påvirke 27 andre land til å få tilbake til sin måte å gjøre ting på, som faktisk fungerer bedre enn det EU har akkurat nå?
Ja, det er vel en del, og særlig brittiske bønder, som vil være uenige med deg i noe av det. En del av de programmene til EU som ikke går på den type subsidieringer av bønder og enkeltgårder som sådan, men som går til å bygge sterke regioner, har jo vært en del av, og grunnen til at det brittiske bondelaget og flere av de som organisasjonene faktisk var støtte for Remain. Fordi de så at Brussel faktisk var en motmakt og motvekt til London. Så det i andre regioner i Europa så ser de til Brussel som en hjelp til å få bukt med sine egne politikere om det vil. Når det gjelder det med fiske så har jo vi da selvråderett på det vi har under, altså når, så lenge den er under vann så har vi selvråderett på kvoter og dyrking av industriell dyrking av fisk, men vi tar den opp av vannet så gjelder vanlig handelsregime. Men husk på at i 1994 så var jo en del av den diskusjonen var jo veldig basert på kvotesystemet. I dag så er det mye mer industriell fiske industri som vi har, fordi at man har det i mærer, og det er ikke kvotesystemet som sådan, men det kommer til å komme i spill nå som brittene går ut, og du skal ha den kvotene som brittene har, skal jo nå fordeles på de andre EU-landene, og Norge kommer til å sitte i diskusjoner med brittene om kvoter, og det kan jo bli spennende å se hvordan det går. Men jeg må innrømme at de to tingene er ikke en av mine, er ikke mitt kjerneområde som sådan, men jeg tror at både fiskerinæringen, som i dag eksporterer for 100 milliarder, kommer til å klare seg helt fint, både utenfor og i EU, og at jordbruk eller norske regioner ville styrket seg faktisk med et EU-medlemskap. Mimi? Ja, jeg synes jo det, du er jo inne på en interessant ting da, det er jo det at i hvert fall det er en slags dissonans i noe man sier. Du sier jo et lite land på 5 millioner, hvordan skal de få en bedre deal enn det Storbritannia har? Men et lite land på 5 millioner, når det blir med i EU, det skal få oppnå alt. Da skal man ha så enorm påvirkning og innvirkning på det som foregår. Det er nettopp det som er helt utrolig å se for seg. Norge er jo et utypisk europeisk land. Det er jo ikke bare det at det bor 5 millioner folk her. Det er jo i Europas periferi. Det er jo langt oppe i Arktis og med helt andre næringer, med grenser mot Russland og med masse greier. Og det gjelder for så vidt Storbritannia delvis også. Du nevnte jo, var inne på Henrik den 8., men alt dette kommer jo av en grunn. Det er jo, Storbritannia er jo ikke det europeiske fastlandet. Det vet jo alle som ser på et kart. Så på en måte poenget er at disse landene har jo andre interesser enn de nasjonene som er kjernelandene i EU. Og da er spørsmålet, hvordan kan de hevde de i møte med EU? Det er jo akkurat samme med østeuropeiske landene når de havner i konflikt med på en måte kjernene i EU også. De har sine interesser der og der. Så sånne geografiske blokker har du. Og da tror jeg at hvis du blir med i EU, så tror jeg den myten om norsk påvirkning, den er helt er ekstremt overdrevet. Jeg tror Norge vil ha veldig lite å si. Og i alle fall med politikere som er så EU-positive som de må ha. Hva tror du de skal si i Brussel? Nei, altså, her har man jo en del empirisk kunnskap. Fordi at altså, påvirkningskraft, dette er jo noe som statsvitere studerer ganske mye om hvordan beslutningsprosessen er i forhold. Og det er ingen klar sammenheng korrelasjon mellom størrelse og påvirkningskraft. Blant annet, og det er noe med tradisjon, det er noe med evne, det er noe med interesser. Et av de mest signifikante funnene er at Finland har hatt mye større påvirkningskraft på EU-systemet i kraft av hvilke av deres merkedanner som har blitt gjennomført enn Sverige har. Og det er noe med politisk kultur, altså de mer som populære er selvfølgelig at de har veldig lang erfaring å kunne påvirke en stor monolittisk blokk nær innpå seg og klare å manøvrere sånn. Men det har også noe med hvordan de faktisk har opptrådt politisk, at de finske diplomater, at de som har studert det, sier at de har en evne til å klare å posisjonere seg mellom de ulike interessene og få gjennom sine særmerknader. Og det er altså, selvfølgelig kjøttvekta teller i det systemet, fra de store landene bestemmer best, men det er ikke noen automatisk logikk i det. Altså, jeg tror faktisk finnene har fått gjennomført flere av sine særmerknader enn britene. Det er såpass absurd. Da har jeg notert du som sitter der, og du som sitter ved siden av. Jeg har ikke sett noen andre, jeg håper ikke jeg har oversett noen. Og du som sitter der, da, det er de vi får tid til før vi avslutter. Vær så god. Ja, jeg heter Hild, og jeg har et spørsmål til egentlig Mimir, for jeg fatter ikke hvorfor han er så tafatt i forhold til å endre på EU, som han da er tydeligvis ikke så glad for. Men ja, så det er, hva vil du gjøre da? Hva vil du gjøre for å gjøre det beste ut av det? Nå er vi der, og det blir ikke borte i morgen. Ja,
Altså, jeg vil jo ikke gjøre det beste ut av det, jeg vil ut av det. Altså, jeg, for, det første er jo ikke noe mer, da. Det er jo det første, så det å gjøre det, spørsmålet er jo tilbake til det. Hva vil du gjøre det beste ut av å ikke være med i EU? For det er jo der Norge er nå. Det er der vi er i dag. Medlemskapsdebatt eksisterer jo ikke. Det, selv ikke Europa-bevegelsen vil ha det. Men det andre er jo, hva kan vi gjøre med EØS? Og da er svaret på det at det finnes to ting. Ideelt sett vil jeg ut av EØS. Men så lenge vi er i EØS, så må vi bruke alt det handlingsrommet Norge har. Da er den vetoretten veldig mye diskutert, men sannsynligvis er det enda viktigere at Norge holdt på å begynne å krangle på et mye tidligere tidspunkt på ting, og stå opp for sine nasjonale interesser på et mye tidligere tidspunkt. Og det innrømmer jo mange norske politikere, i hvert fall Raymond Johansen og han som er EU-tilhenger, innrømmer jo at det var de alt for dårlige på i UD i den rødgrønne perioden, at de var liksom for lite tidlig inne. De begynte ikke å liksom se på sånne ting. Da. Og så der finnes det et stort ubenyttet handlingsrom. Og hvis jeg skulle liksom sagt en ting som jeg tror er dumt for Norge, da, og det tror jeg er helt uavhengig hvis du tenker på Norges interesser, da, hvis man har det som, på en måte, som i mente, så er en veldig dum ting for Norge det at alle som driver med kontakt med Brussel i Norge er for EU. Så det jeg tror egentlig at på en måte egentlig burde, når han er ferdig i politikken, så burde han Vedum bli som norsk utsending til Brussel. Eller Lundteigen, kanskje til og med. Og så hadde de kunnet dreve på der nede og krangle på hver minste komma og halte ut hver minste detalj når Norge hadde en posisjon de ville markere. Men dessverre er det jo sånn at de Norge sender til Brussel, de er jo mer EU-positive enn de de møter i Brussel. Heidi. Ja, da vil jeg glede deg at Lundteigen er en del av EFTA-delegasjonen til, til Stortinget, som jeg også er en del av, og at Nei til EU har jo drevet skytteltrafikk mellom Norge og Island for å fortelle nettopp det islandske parlamentet at de skal trenere blant annet ACER-lovgivningen, som går utover norske interesser, fordi at vi ønsker å sende ned sjefen i NVE til å sitte i det byrået og sørge for å ivareta norske interesser. Så når islendingene trenerer, så går det utover oss og norske interesser. Så jeg skulle jo virkelig ønske, og min store våte drøm på et eller annet tidspunkt, er jo å representere Norge i Europaparlamentet for å ivareta nettopp norske interesser. Nå står vi utenfor. Men hadde jeg vært EU, så hadde jeg faktisk vært litt mer kritisk den motsatte veien, om at det er udemokratisk at Norge påvirker så mye som vi faktisk gjør. Med møte med Statnet, som har Statnet eller Statkraft, som har eget kontor i Brussel, så sa jo de at 60% av all ACER-lovgivning og regulering har jo de skrevet. Fordi at når EU ser til det norske og nordiske energisamarbeidet for å prøve å skape da EUs energipolitikk. Så ACER er jo modellert etter Nord Pool, som, som vi har hatt sammen med svenskene, EU-landene Sverige, Finland og Danmark, har hatt sammen dem i nesten 15 år. Og det er det de bruker som da en mulighet for grønn kraft og et grønt energivende i Europa, som da Nei har protestert imot. Ja, vi kommer til slutten med Mimir, og så Kjetil 30 sekunder mer. Jeg bare lyder. Mitt forslag er at etter å ha hørt på Eidun at vi sender islendinger til Brussel på vegne av Norge. Kjetil. Nei, igjen, dette er jo et område hvor det finnes en god del forskning. Og det som viser seg er at de som får gjennomført sine ting, der de gjør det motsatte. EU-byråkrater skal avlegge ed om at, før de får jobben, om at her skal man anstrenge seg for det felles europeiske beste. De som får gjennomført ting, altså får sluset beslutninger gjennom systemet, er de som spiller opp mot dette konsensus og sier at dette er for europeisk reste. De som ikke får det til, det er sånne Jørg Haidre og altså de som kommer og sier at vi er mot, de får pigget ut, de klarer ikke å gjennomføre det. Når det gjelder holdningen til dette her i befolkninger og sånt, altså, det viser seg jo at det man har vendt seg til, har man vendt seg til. I Sverige er det 80% av befolkningen som nå ønsker det. Men det kan jo hende, i Norge har vi den spesialordningen hvor vi er med, men blir styrt utenfra. Men det kan jo hende at det ligger noe sånn tradisjonelt mot oss også, at vi blir styrt 400 år fra Danmark, 100 år fra Stockholm. Vi liker det kanskje på den måten. Ja. Det er 3-1 her, Mimir, så du skal få 15 sekunder. Jeg synes Kjetil har et helt utrolig godt poeng. Det er helt riktig det, at hvis du bare klarer å trumfe gjennom ditt samfunn som du må gønne på, så gir jo folk opp etter hvert. Det er helt sant. Men det er ikke et godt argument, demokratisk argument, for å bli med EU også. Nest siste, vær så god. Ja, mitt navn er Marianne, og spørsmålet går til Kjetil Hvitsvang. Mitt inntrykk i media er at hvis det blir en hard brexit uten avtale, så
det fullstendig kaos. Jeg har hørt om at det ikke vil være tilgang på medisiner, fly vil ikke kunne lande. Det høres dramatisk ut. Jeg vil gjerne høre hva du holder som det mest sannsynlige utfallet i Storbritannia. Blir det kaos? Jeg tror ikke det kommer til å bli noe hard brexit, nei. Jeg tror de kommer til å... Altså, det går ikke an utelukket, for politiske situasjonen er såpass kaotisk der, at og det er det som er default position. Hvis de ikke klarer å bestemme seg for noe annet i løpet av sannsynligvis en uke, så er det den veien det går. Om det blir kaos? Nei. Altså, du kan si om britene, de har nå en fantastisk evne til å improvisere. Altså, sånn det eneste... Hvis det begynner å regne på en cricketkamp, så løper alle inn og drikker te, og så ordner de seg til. Altså, tysker og franskmenn planlegger alle sine kriger i årevis i forkant, og så bryter planen sammen på dag to. Britter legger ikke noen planer, og så er de ekstremt gode til å improvisere, og så vinner de krigen til slutt. De fikser dette, altså. Det blir hardt, men jeg tror de klarer det. Siste spørsmål. Ja, hei. Mitt navn er Erling, og mitt spørsmål går primært til Nordby. Det dreier seg egentlig om EU, EØS og fri flyt av arbeidskraft. Du nevnte helsevesenet i Storbritannia, og at det var ikke EU sin feil. Nå jobber jeg i helsevesenet i Norge, og helsevesenet som en utdanningsinstitusjon ser jo problemene delvis med fri flyt av arbeidskraft. Det er mye billigere å ansette en overlege fra Polen enn å utdanne meg. Så jeg lurer litt på hvordan man tenker rundt problemet, og det gjelder ikke bare helsevesenet, der arbeids, altså en stilling, også en utdanningsstilling, og hva vi skal gjøre med det. Både i forhold til brain drain fra andre land, og i forhold til vår... oss selv. Da får du et minutt til å svare på det, og resten du vil si, og et minutt til Mimmi og Kjetilov. Ja, veldig godt spørsmål. Jeg hadde senest møte med Norsk Sykepleierforbund i dag, og de sier akkurat det samme. Altså, det er en utfordring hvis vi tar inn alt for mange sykepleiere som ikke snakker norsk inn på avdelinger, fordi at det nettopp er en utdanningsinstitusjon, og fordi at det blir stadig mer spesialisert. Derfor må vi sørge for den arbeidskraften selv. Samtidig så er det at vi faktisk har mulighet for å ha danske, svenske, finske og tyske sykepleiere i Norge, har hjulpet norsk helsevesen til å kunne faktisk levere de tjenestene til befolkningen som vi skal og må levere, som vi er helt nødt til. Så det som er negativt må vi reparere, og vi må sørge for at vi selv har de arbeidsfolka som vi trenger. Og vi ser jo nå heldigvis at det er flere som søker seg til fagutdanninger. At norske kommuner har skjønt at de kan legge krav i kontraktene. Regjeringen har innført krav om for eksempel at du kun har to ledd i offentlige kontrakter, krav til lærlinger. At man kan faktisk sette i gang nasjonalt tiltak for å løse de utfordringene som nettopp en regulert flyt av arbeidsinnvandring skal gi oss. Og dette mener jeg jo faktisk er en del av godene våre, gjennom å være en del av det internasjonale arbeidsmarkedet. At arbeidskraft kan komme hit i dårlige tider, ha arbeid her og dra hjem igjen dersom det er en mulighet for det, når økonomien der bedrer seg, sånn som vi ser polakkene har gjort, men samtidig løser problemer her. Og så har jeg bare lyst til å avslutte med at når vi snakker om norsk selvråderett, så mener jeg faktisk helt alvorlig at den begynner med et trygt, demokratisk og økonomisk robust Europa. Fordi vi har veldig liten selvråderett i et Europa som er utrygt, som er ustabilt, og hvor nasjonene er i konflikt med hverandre. Det har vi opplevd tidligere, og jeg mener bestemt at EU faktisk som en mekanisme har bidratt til å forhindre det de siste 75 årene. Og det mener jeg er et samarbeid som Norge burde være en del av, bidratt til å være det limet som gjør at vårt viktigste verdifellesskap består, fordi vår selvråderett og vår nasjonale selvråderett er helt 100% avhengig av det. Og det gir oss mer handlingsrom enn det eventuelt manglende handlingsrommet vi måtte ha innenfor et EU-marked eller en EØS-avtale. Mimir? Bare til det du sa i sted, som jeg synes er et veldig godt eksempel. Altså, når man snakker om brexit, så snakker man jo ofte om alle løgnene og propagandaen og Cambridge Analytica. Det var jo masse sånne påstander, helt feilaktige påstander på brexit-siden. Men det man jo veldig sjelden forteller om, er jo de utrolig mange løgnene som ble fortalt på den Remain-siden. Og det er jo akkurat som du er inne på, at da skal det ikke finnes medisiner her i morgen, og ingen fly for landet, og de kalte det jo Project Fair, da. Var jo kodenavnet på det, den propaganda-offensiven, sånn at det er jo også en del av dette, er jo en enorm sånn fryktskaping knyttet til hva som kommer til å skje, og den er jo overførbar, mener jeg, for det norske EØS. Og så synes jeg at
det er flere ting som har kommet fra som egentlig på en måte avslører litt blant vil jeg si at du er jo EU-tilleggende. Ja, det er vel du også, Kjetil. Du må ikke glemme meg, min venn. Ja, og du også. Altså, men det kommer jo frem ting her som vi synes på en måte egentlig røper litt hva slags struktur man har om oss i Kjetil seg i stedet finne seg gode på å funke inn i EU, blant annet fordi vi har så god erfaring med å forhandle med Sovjet. Og da kan du tenke deg hva slags land EU er, for å se det sånn. Og en annen lignende ting er jo den der ideen om at du kanskje melder deg ut av denne gruppa. Da risikerer du jo umiddelbart å få masse sanksjoner og problemer. Sånn at mitt råd til Norge, og det som nordmenn flest er enige i, det er å beholde seg unna dette så godt man kan. Og prøve å ha minst mulig med det å gjøre. Fordi hvis du havner inni det, så mister du, du gir fra deg kontroll over ditt eget land. Og du kommer deg nesten ikke ut uten å bli utsatt for harde og av og til ganske irrasjonelle straffesanksjoner. Og det vi ser i Storbritannia nå, det er et argument ikke mot å melde seg ut av EU for Norges del, det er et argument mot å noensinne melde seg inn. For den situasjonen der, den vil du ikke havne i. Kjetil, et minutt helt til slutt. Tja, britene har jo full mulighet til å melde seg ut på dagen. De kan gå ut neste uke uten en avtale. Du får ikke annet straff enn at de mister de fordelene de har. Når det gjelder helsetjenesten, så regnes det som det er et av de stedene som kan virkelig bryte sammen hvis det går ut, fordi at hele NHS, altså helsesystemet der, er totalt avhengig av arbeidskraft fra resten av Europa. Det, kan, altså, det er et av de stedene det virkelig kan gå ille hvis man... De ryker ut, sier de. Men det er også et interessant eksempel på hvor mye nasjonal selvråderett tross alt finnes. NHS ble vel regnet som verdens største offentlige arbeidsgiver etter den indiske jernbanen. Og det er jo også det stedet hvor de har gjort det helt annerledes. Det er et sted uten egenandeler. Og som selv ikke Margaret Thatcher våget å gjøre noe med, noe som er relativt fornuftig, som har bedre å betale en hundrelapp for å gå til legen. Man har litt nasjonal selvrådrett selv i EU. Før vi gir panelet en stor applaus, vil jeg bare takke alle for at dere kom. Hvis dere har muligheten, så må dere gjerne gå inn på civita.no og melde dere på nyhetsbrevet. Da får dere invitasjon til de tingene vi gir ut og de arrangementene vi har. Mye av det vi gjør i Oslo ble jo streamet, og dere får også beskjed når vi kommer tilbake her på KK. Så takk til publikum, og takk til innlederne. Thank you.